South by Southwest Music Festival in Austin, Texas. Thanks, Felix. Thank you. And you can find them at the band Felix Stark and some of their music. Some of their music. Nein, på radioen, ja. Ja, jeg håper å folk går bra. Det er det ingenting å tro det. Langt ifra, langt ifra. Ja, for the music portion. Det er også en møte med oss. Ja. The Austin Convention Center. Oh, la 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 la. Festival attractions. Ja, ut da, det ikke så bra ut når han sitter her, når han gjør det. Nei, det kanskje ikke så bra, det er til han, eller til deg? You'll see them all over the internet, these little buttons next to articles.